Det er mulig, ja. Burn, da. Etterhjuls burnout. Han kommer til å spinne på innerhjulet når han først setter I gang her. Du har det der riktig, altså. Hva da? Satt mig på rygg för jag hade tribunen. Jam, jam. Det GT4 da. Hæ? Det en spøk? Ja, nei da. GT4 hun har stelt på han. Dette her blir rart å se på, altså. Nå kommer det skikkelig bil. Det Fatima sin bil, da. Fatima? Det bra bil. Nå gikk jeg noe rundt her og lagde deg. Gikk jeg ikke. Det var godt vatt bensin, du var. Du har seg så. Du har gi deg. Yeah, baby! Hvis han vinner, så er det syv. Han har skoene mine. Vinner skoene på seg. Han har de fylleskoene dine på seg. Han blir tatt på promillekjøring uansett. Doping. Ja, mot en Stratus drosje, ikke sant? Hallo. Vinner du ikke nå, da kan du gå hjem. Hallo! Fuska bra! Ja, det gikk helt. Hva plan? 96. Det var det. Skuff. GTX 9.1 om natt. Thank you.
and Furious. Yeah.
å være grei. Nei, det hadde ikke Yeah.
ganske dårlig. Kom til med noe sånn, sånn ser det en spørsmål. Vet du hva? Nei, vet du. Hva? Hva spinner det? Hva skal du gjøre om det? Har du ikke tatt sitt? Nei, jeg bare ikke sett. Det är så jag går här och får ut och samla mig och säga något eller säga något eller säga något men det räcker med att bygga för att det är här. Så jag vet inte om du ska säga om bilar och i det hela dagen. Det var någon stiger som vi känner av sig då. Nu ska säga något om vi tar en tajt hög plats fram. Men nu går det inte gott och fullt. Nummer 5. Det Øyvind Førvik, han kjører denne. Øyvind! Så må du kjøre denne på her. Så er det bra. Nei, nei, faen. Det denne viser denne, det Asbjørn Åmre i Høtra. Så nå får vi se om det er feierne på fransarbeidet. Det er vel mest det samme. Nå skal vi gå ut til tavla. Det er skåbåt som heter Nødlandsk. Da er vi med nummer 14. Nummer 17, Orre Harre! Nummer 14, Orre Gjør på skjermen. Arre Gjørta! Ultra Puma, la marca Puma. Så Ingvar Knudsen i Ultra. Men hos oss Mercedes og GMC-syklon. Er det røk? Sliter, jeg ser ikke tre hjuler til en gang, jeg tror det bare fake. Audi A6! Det sånn du får vår konkurrent da. 2,2 liter bilklubbord! 2,2 liter, ja! 320 hester! Fløte for den av! Skal vi
godt ha med brems. Og da Skal du ha fått med deg bakken opp? Ja, men skal du ha med deg bakken opp her? Nissan 206 Svartka på jorden på neste Han har ikke kjørt opp Det var litt avbrutt.
Honda er et helt superarv på Breisungelevanda. Som er en kjempe bil. Og sen så har han når jeg kommer opp her, flyter med Honda. Det er jævlig råd. Hvor skal du ha? Det er artig å se på når han skal kjøre med 2,8 i ladestrekk. Så poweren? Ja, han gjorde det nå. Ja, skal han nå. Ja, sånn. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Det er ikke Skal jeg ha det trykk hva jeg snakker om? Den røde. Selvfølgelig på det. Trykk. Nei, trykk 16. Jeg trykker på pikkeste bilen om dagen. Hæ? 2,4? 2,8. Nei. Men jeg har meg fra sponsor og Opel Skoda. Jeg kjører den på, seriøst. Jeg kjører 2,8 nå. 150. Har du en backbass her? Stomlen. Turbo. Bilen er fri mot salg. Ja, ja. Ser du bare bilen går så dårlig? Emma og Sveben som er i ventebane. Dette to disse er drevne forhånda. Hun går til mange år. To treidreising. Hvis jeg har kjørt mot hverandre mange ganger, så det er nok litt som stilig. Nei, åtta. Tusen greier det av. Kjørt ganske mye. Akkurat det på sånn kaos. Nei. Jeg trivs veldig med å skru på dem.
Jeg kjører, jeg skal ha meg da. Ja. Sånn er kostnadene som er det snill. Det er noen vinkler, inn med høyre dame og andre forbring i venstre. Forbring syk av våre der på. Og det skal ut, man løper at det blir på. Det er uvalgt meg godt. Det er bra, det er bra. Jo, der du! Nummer 8. Den er ikke godt. Nå er det sant. Det var... Så skal det være litt tett på din grunn, da må du gå plass om i for å vaske etter klart. Du må være her. Vi skal bare hundre som en forhold her. Kjærensteinsland. Siste gang kjører av. Med gode ting. Paul Christensen, hjelper barna. Kjører med kibutse. Hei. Nå er jeg Stavanger på Street Legal Drag Race. Se borti fra den da. Jeg måtte ha en ekspansjonstang, så er det sånn. Satan.